Hva tenker du om å investere i ferieleilighet i utlandet om regnestykket er bra? Hvis regnestykket er bra, da er alt bra, og da er alle hyggelige, og da er alle blide, og da er livet lett å leve. Men klok av skade, ikke jeg har ikke gjort det, men jeg har kunder som har gjort det, så er det en tøff vei å gå. Men det er mange nå som peker på at spesielt, la oss si Spania da, eller EU-området, når brexit skjedde, så måtte mange britiske, spesielt pensjonister, forlate sine ferieboliger fordi de fikk problemer med pensjonen sin, og flytte hjem tilbake til Storbritannia. Og du fikk et ordentlig prisfall på ferieboliger i Spania. Og så har vi også sett at det er lettere å på en måte leve og bo hjemme eller på ferie, samtidig som man på en måte beholder jobben sin gjennom covid og digitale møter. Så det er mulig. Om da skal regnestykket være bra, men hvis regnestykket skal være bra, så må du faktisk vite hvordan du skal regne, og på en måte være sikker på at du har gjort dine undersøkelser. Og så skal vi se. Spørsmålet henger sammen med å kjøpe utleieenhet langt fra der du bor. Ok. Som førstegangsinvestor så er jobben din å redusere risiko. Måten å gjøre det på er å kjøpe i et marked og område du kjenner, og hvor du har tilgang til området, sånn at du kan kjøre forbi og inspisere, stikke innom og hjelpe, ha personlige visninger, bla, bla, bla. Alle de greiene der. Og hvis du bor i Norge og kjøper ferieleilighet i utlandet, da bryter du metodikken. Bryter metodikken, ikke bra. Jeg liker ikke det. Og da er det også at du går for økt risiko. Og så, la oss si Spania. Jeg kan litt om Spania. Jeg har akkurat bodd der et år. Jeg kutta strengen og tok med barna og kona også bodde der. Og der er det så lett å bli lurt. Og det er så komplisert. Og det er så byråkratisk. Og folk skal ha så mye penger for alt. Så jeg er aldri trygg på det å kjøpe feriebolig i utlandet. Og så har du jo tusenvis av sånne historier, og folk som har brent seg både i Spania og Brasil og alt det greiene der. Så jeg er ikke så veldig happy for det. Og så, jeg fortsetter på deg, André, fordi dette er et morsomt spørsmål, og så er det veldig relevant for den sesongen vi står i. Skal vi se. Er det mye besøk som trengs til leiligheten? Svaret er at nei, du trenger ikke mye besøk, men du trenger veldig mye husleie inn. Så det kan jo bare være et besøk som bor der lenge, eller mange korte besøk som gir en litt penger. Og det er jo på en måte gullet når du spesielt jobber med en plattform som Airbnb, som jeg alltid anbefaler alle som har en ferieleilighet eller hytte, både i Norge og i utlandet, eller hvis du har en leilighet, å bruke. Det er der liksom magien skjer. Og så kombler du det med for eksempel Finn fritidsbolig til leie. Og så alt du leier ut på Finn, legger du bare som låst i Airbnb-kalenderen, sånn at du sikrer dette. Bra. Og så sier du, skjønner at boligens tilstand har noe å si, men har kontakter som kan outsource oppgaver til. Det er en nøkkel her, André, at du må ha folk du stoler på. Men det holder ikke, for de må også være flinke, ikke sant? Det holder ikke at du får din gamle bestemor, sånn som jeg som har bestemor i Hellas, til å fikse det, for hun kan jo ingenting. Så hun kan liksom vaske, men det er ikke det jeg ønsker. Du ønsker noen med businesshode som kan hjelpe meg med penger. Og derfor skal du være litt forsiktig. Hvis du likte denne videoen, så er det bare å trykke like og abonnere på denne kanalen. Skriv gjerne i kommentarfeltet hva du lærte, eller hva du har lyst til å lære mer av. For jeg leser alle kommentarene, og så kan jeg lage nye videoer. Og husk også at du kan følge linken i beskrivelsen under. Hvis du har lyst til å lære hvordan du skal kjøpe deg en ny utleiebolig, eller hvordan du skal tjene mest mulig penger på eiendom, for eksempel. Så ses vi.